Er de søte, ja? Er de søte? Så nydelig du er, Karstein. Ja, så søt ut. Inni der får du lov til å rote. Bare rot. Sånn, ja. Morsomt uti. Var det så mye på en gang? Vet du ikke hva du skal gjøre? Du er så søt, da. Å, herregud. Koser du deg, Karstein? Og har funnet seg noe mat nå. Det er ikke sikkert han kommer ut nå da, kanskje. Jo da. Hva er det du fant? Fant du en pasta? Dere, skal du tygge den opp? Berit skal lære deg hvordan du skal horde mat, vet du. Og samle absolutt alt i en svær haug. Det er så mye. Han løper rundt inni der. Jeg vet ikke om... Se der, ja. Kanskje jeg skal ta noen steiner oppi der, eller tør du det? Er du så tøff? Er du så tøff? Se her. Kanskje du er så tøff med en gang, du. Du virker som du liksom har litt baller. Tør du mye du også, Karstein? Ja, det var så mye å se på. Overalt var det masse å se på. Se om du tør. Skal vi se. Jeg har ikke lyst til å ta deg ut i. Jeg har lyst til... Oi, sånn. Unnskyld. Skal vi se. Jeg kan ta en mindre skål, ja. Med vann. Til den som ser på, så var det veldig lite vann. Det var ikke så mye. Det var bare litt. Å, så mye å se på. Nydelig, altså. Du brydde deg ikke om kamera heller, du da? Får du raptus?
får du sånn raptus sånn som Berit gjør, du, da. Der er noen rør. Jeg skal feste på flere rør. Jeg har egentlig rør under hele her, men ja. Jeg skal feste på noe nytt nå. Foreløpig. Så bare står det sånn. Ja, så morsomt å løpe rundt. Det er så masse lukter. Åh, så masse lukter overalt. Og utforske. Hver centimeter. Der er det et rør. Kan gå inn i hvis du vil. Der er det allerede et lager. Kommer du til å skjønne at det er det hjørnet der? Det er morsomt å løpe til. Sitter Karstein. Det var så mye å sitte på. Er du sur du, Karstein? Åh, jeg skjønner at du er så ung. Hæ? Jeg er så leken. Jeg gleder meg til du er skippa eller kastrert, for da jeg vet at Berit vil ikke ha en lekekamerat, altså. Hun vil synes det er så gøy å ha en som kan løpe sammen med seg litt. Den kan jeg sikkert snu, kanskje. Ja. Du har liksom skjønt det. Mine gamle rotter, de bryr seg ikke om den der, dem. Det var bra jeg ikke hadde kastet den. Ja. Du vil sikkert like alle sånne tyggegreier. Masse rosa da, Karstein. Du er fin i rosa. Kjøper mer blå. Og grønn nå. Ja, det er fin ut. Du sier, Titi. Å, du er så nydelig. Ja, så nydelig. Endelig fikk du tid til å spise litt. Du reagerer ikke på biler som kjører forbi heller. Du tar liksom livet med ro, selv om du er litt leken også. Denne melona, den var god.
Hvis du skal ha mais, ja. Jeg kan lære deg det etter hvert, ja. Hvordan du skal fiske mais. Du opp i senga. Nå må du lære deg å hoppe litt først. Søt, altså. Du er litt så litt rask allikevel. Du sitter. Masse pledd. Det er morsomt å se. Der er du! Jesus, Sita! Hva var det for noe? Snublet du? Kom an, skal vi se. Der. Du kommer til å tørre å gå og løpe i de røra der etter hvert. Du kan jo prøve den da. Den er ikke farlig. Lukter det godt? Jeg vet ikke hvor careless du er, så jeg må passe litt på. For den som lurer, så har jeg dyne nede der også. Under der. Så der igjen. Hvor ble du av? Der er det. Du tør å gå inn der. Du tør å løpe inn i der. Karstein. Tar den veien, du. Det er en hundeseng på midten der, hvis du skal rase ned. Du er litt leken også, du er søt ut. Kom seg ned på et vis. Det var utradisjonelt. Kommer til å synes rørene er morsomme etter hvert. Ja. Velkommen, Karstein. Der, ja. Vent da. Nei. Jeg har ikke lyst til å hjelpe deg helt ennå. Jeg har lyst til å se om du klarer det på egen hånd først. Så kan jeg kanskje hjelpe deg. Jo da. Nei. Å ja, den lå kanskje der, den. Og du ser dem? Jo, her. Så hjelper jeg deg likevel. Ok, da jeg skal prøve ikke å hjelpe deg etterpå.
Men til den som ser på, så pleier jeg egentlig å starte med mye mindre balje, men jeg tenkte jeg bare skulle teste ut og se om for han virket som han liksom tørte mye, så da gikk jeg rett på den store, men med veldig lite vann da, så han skulle klart og tydelig se at de er her. Så pleier jeg bare å holde maisen sånn, Sånn. Sånn, og så tar de den, og så til slutt så trykker de under, og så tar jeg mer og mer vann. Er det morsomt, Karstein? Er det morsomt? Ja, koser du deg? Koser du deg? Er det masse rart her? Ja, de er så søte, de. Nå har jeg filmet kanskje litt lenge. Ja, det var koselig. Første gang du fikk jo vært bitte litt ut i går, men det var liksom ordentlig i dag. Nå har jeg satt frem alt. Løper du om kapp baki der? Papir inni der, så det er papir som bråker, det er morsomt. Så litt kluter som man kan rive i filler oppi der. Skal vi se. Rosa kluter da, Karstein. Det er så søt. Jeg husker når Berit var liten. Får du sånn raptus som hun, tror jeg. Får du raptus? Plutselig bykser av gårde. Jo, så fin ut. Neimen, så koselig. Jo, så nydelig. Hilsa på meg. Det var søtt. Er du søt, du? Jo, så søt da. Nå kan jeg slå av da, siden du var så nydelig. Ja, så søt da. Så søt. Koselig, Karstein. Koselig at du kommer og hilser på meg. Jo. Er du takknemlig, du også? Er du takknemlig, du også? Jo. Skal jeg legge meg ned på senga, mens du kan bare løpe rundt omkring? Veldig kjekt for meg. Drikke kaffe. Både kaffe, vann og brus i dag, men så kan du leke. Pleier egentlig å legge meg litt ned på gulvet her også. Nå er jo han ny, så jeg må nok egentlig følge litt mer med. Knipse hvis de gjør noe gærent. Nei! Det må jeg lære, sånn som det der. Så da må jeg banke gulvet eller knipse eller noe sånt, så... Men det er en grunn for at jeg har... Skal vi se... Det er en grunn for at akkurat under senga så har jeg rør, og det skal jeg også feste på nytt der sånn. Fordi under senga er det litt vanskeligere for meg å følge med hele tiden. Men nå er Karstein ny, men de andre vet at når jeg slår i gulvet, og knipser, eller sier nei, eller en brå bevegelse, så ja, da får de ikke lov til det. Eller så løfter jeg dem bort, og det må jeg gjenta ganske så lenge. Nå er han veldig uredd da, så det kan hende at det tar lengre tid før han gidder å høre. I grunn. Men ja, det var litt om det. Så det blir jo noe å jobbe med. Er du søt, du da? Er du ertete? Skal du si ha det til kamera? Ha det da, Karstein. Ha det da, Karstein. Ha det.
Sånn. Du lærer deg nok reglene her du også. Du får masse friheter så lenge du ikke tygger på listene eller skapet. Her inne det heldigvis ikke så mye ledninger, så det deilig. Ha det, takkerstein. Og velkommen i nytt hjem.